Hei, Tonje. Hei. Gratulerer med dagen. Løfter litt høyere opp, så vi får se hvor fin han er. Hei? Ja. Det er nesten sånn at jeg slipper kamera, og så løper bort og gir deg en klem. Det skal vi gjøre etterpå. Hvordan følte dette her? Helt fantastisk. Hei? Det var faktisk helt utrolig. Begynte, fikk en kjapp scoring. Ja, og så datt vi litt. Og datt vi litt. Stabæk tok over. Jeg ble litt bekymret til det. Ja, det ble egentlig vi også. Men vi tok det opp igjen, og vinner jo ganske soleklart. En veldig fortjent seier. Fikk vi den viktige scoringen rett for pause der. Ja. Og så da er vel egentlig kampen vår etter det. Ja. Tonje? Skipper skuteløs, eller noe som heter. Men det er ikke du. I dag er du kaptein. Yes. Gratulerer med dagen. Tusen takk. Og lykke til på banketten. Takk, det tror jeg skal gå fint. Ja. Gratulerer med dagen.